redningsselskapet har vi fem verdier som hele vår virksomhet styres etter. Min favoritt er denne, å være modig. Det er jeg som leder når jeg lytter til andre, og når jeg tør å teste nye ting, gå litt ut av komfortsonen. I 2019 skal jeg være enda mer modig. Hei, det er Rani, skipsfører på Klaveness Marine. Verdien vår til stede, for vi er der det skjer, for hverandre og for de som trenger oss, inntil jobben er gjort. Hei, jeg heter Vanessa og jeg jobber på kundesenteret på Noatun. For oss betyr det å være kundeorientert at vi har grundige rutiner og effektive prosesser, slik at vi til enhver tid svarer kunden raskt og tydelig. Våre kunder skal høre et smil gjennom telefon og føle en tillit til den jobben vi gjør. Hei, jeg heter Henriette Hjalkeng. Jeg er frivillig på redningsskøyta i Moss. Jeg har valgt inspirerende. Det er inspirerende å være frivillig i redningsselskapet. Det å kunne utgjøre en forskjell og hjelpe andre. Og det er også inspirerende å være en del av et godt miljø, hvor du også lærer masse. Hei, jeg heter Nicolai Jarlsby. Jeg er president og leder av sentralstyret. Min personlige favoritt blant verdiene er nok kundeorientert. I dag velger jeg imidlertid profesjonell som sentralstyrets verdi. Vi tar bærekraftige beslutninger basert på kompetanse, kunnskapsinnhenting og gode, åpne diskusjoner.